Ja. 38 番ブライアン・ジュベールさん。 Tomorrow is another day, ja. I morgen er en ny dag for 007. Vi får se hvordan Brian Joubert takler presset av å være stor favoritt til dette mesterskapet. Nybakt europamester, vant ISU Grand Prix-finalen i år. Så han har en stor sjanse i dette VM. Brian Joubert. Kvadruppel, trippel, tolup. Og der var det masse poeng som ble tanket. Trippel aksel nå. Ja, bra. Ikke den aller beste høyden. Men ikke noe minuspoeng skal han pådra seg der. Oi, oi, oi. Nedi med hånda på trippel flip. Den var kjempehøy. Han viser her hvorfor han er kommet til Tokyo, Brian Joubert. Det er ingen tvil om at han går for gull. Og det er gøy å se når han lykkes. Ja, det er veldig solid teknisk det her. En liten feil med hånda nedi. Men den kombinasjonen med kvadruppel tålup, trippel tålup, den er veldig, veldig sterk. Ja, han er jo kjempepopulær, Brian Joubert, og er jo litt av en karakter. Ja, jeg vil jo si at dette programmet var i kjent stil. Ja, det var det. Det er sånn vi har sett fra Brian før, og det er jo litt av kritikken mot Brian, at det er en del going på to bein, at det ikke har den finslipte skøytetekniske kvaliteten. Men det funker jo tydeligvis for Brian. Absolutt. Og det er jo underholdende for publikum. Det er det også. Og han legger jo inn veldig høy vanskelighetsgrad i mange av elementene her, og det er jo det han vinner på. Perfekt trippel tåløp. Nei, kvadruppel tåløp. Ikke noe problem med å fullføre rotasjonen.
helt rent bakover ytterskjær som han lander på. Fire rotasjoner. Trippel aksel her, satses forfra. Blir 3,5 rotasjon I luften. Jeg har sett trippel akselen hans høyre tidligere. Trener her Jean-Christophe Simon. Og det faktisk Kurt Browning, tidligere verdensmester, som har koreografert dette programmet til Brian Chaubert. Ja, Jean-Christophe her, han, treneren altså, han tok sølv han I Europamesterskapet I 81 og 82. Ja, se her, tekniske poeng, veldig høye, 44,85 og også meget godt betalt for programkomponentene. Ja, han best både på de tekniske poengene og på programkomponentene. Går inn I ledelsen så langt altså, foran Jeffrey Battle.